Hallo, hallo alle sammen. Jeg har tidligere snakket om min podcast, men jeg vet ikke om alle forstår hva en podcast egentlig er. En podcast er rett og slett som et radioprogram som allerede er spilt inn. Slik at du kan høre på dette programmet når du vil. Du kan høre på programmet når det passer deg. Og jeg har da en podcast hvor jeg spiller inn en ny episode hver uke. Ofte blir det på søndager, for det er da jeg har tid. Og her er da min podcast. I går lagde jeg en ny episode. Da står det litt kort om episoden her. Jeg har vært på julehuset i Drøbak, og jeg forteller dere litt om Oscarsborg. Det er denne borgen på en øy utenfor Oslo, som har en viktig plass i norsk historie. Denne uka har det både vært uvær og Black Friday, så det har vært litt av en uke. Snart må vi reise til Sverige for å få billig godteri, og jeg forteller om lørdagsgodt som jeg fikk da jeg var liten. Det er noen av temaene i den podcasten. Og så er det da podcasten fra forrige uke, da var det andre temaer. Da snakket jeg om film fra sør, vasking av huset og norskprøvene. Da står det her, jeg forteller om en filmfestival jeg har vært på, og jeg snakker om hvor kjedelig husarbeid egentlig er. Norskprøvene nærmer seg, og jeg forteller litt om muntlige norskprøver. God fornøyelse. For 2 uker siden så snakket jeg om julegaveshopping, jeg snakket om YouTube-kanalen min, og jeg snakket om roboten Sofia. Og før det så snakket jeg om vippa, julebok og en tur til Bodø som jeg hadde. Før det snakket jeg om Zanzibar, tid til å leve og valpetreff. Det betyr at denne overskriften her sier noe om hva jeg snakker om i den podcasten. Og så var det den første podcasten. Den publiserte jeg 16. oktober. Så det kommer en ny podcast hver uke, og det er veldig fin lyttetrening, for du kan høre på den podcasten når det passer deg. Du kan gå på tur, du kan sitte i bilen, du kan sitte på bussen, hvor som helst. Du kan laste ned podcasten. Og da skal jeg fortelle dere igjen. Dette er jo video nummer 2 om podcast, men jeg tror at mange ikke helt forsto hva en podcast var i forrige video. Så det er bare lytte. Det er ingen video. Du bare hører at jeg snakker om forskjellige ting. Og det er jo det lyttetrening er. Så da er det sånn at hvis du vil bare se på dataen, eller høre fra dataen, eller iPaden, eller sånn, karense.podomatic.com, da kommer du inn på den siden som jeg nettopp viste dere. Hvis du vil ha det inn på iPad eller telefon, for dere som har iPhone, så ligger den på iTunes, eller en podcast-app, det er dette ikonet her som allerede ligger på iPhone-en din. Hvis du går inn på den appen som ser sånn ut, lilla og hvit, da kan du skrive norsklærer Karense. Da er det viktig at du skriver riktig, ikke ha noe skrivefeil. Så kommer den podcasten opp, og så kommer alle episodene opp. Da kan du laste ned episodene. Når du har internett, altså wifi, du trenger ikke bruke krediten på telefonen din til det, bare last ned når du har wifi. Og så kan du høre den offline, høre den når du allerede har lastet den ned.
For dere som har Android, så kan dere gå på Google Play. Så kan dere søke på Podomatic, og det ser sånn ut. Det er den appen der jeg publiserer podkasten. Og hvis du har lastet ned den, så må du vel lage deg en profil, tror jeg. Det er ganske lett. Og så kan du etterpå søke på norsklærer Karense. Så kommer du inn på min podkast. Kort fortalt så kommer podkasten ut en gang per uke, ofte på søndager. Den ligger på nivå A2 til B1, men det er mye av det jeg forteller som også egner seg for B2. De som er på A1-nivå kan selvfølgelig også høre på, men det kan være litt vanskeligere for dem. Jeg snakker om dagliglivet mitt, hva jeg gjør, hva jeg har gjort. Det er ikke så veldig spennende, men det er bare for å høre på en norsk person og hva jeg gjør i hverdagen. Noen ganger snakker jeg om spesielle ord på norsk som er viktige eller vanskelige. Jeg snakker om uttrykk. Noen ganger snakker jeg om idiomer. Jeg kan snakke om norsk historie. Jeg er veldig interessert i historie, så jeg snakker ofte om det. Jeg snakker om norsk kultur. Hva vi gjør, hva vi ikke gjør, hvilke tradisjoner vi har, osv. Snakke om livet i Norge, hvordan folk i Norge lever, hvordan det er med familieliv, og hvordan det er med arbeidsliv, og mange forskjellige ting. Så jeg tror at dette er noe som mange kan lære mye av, men det er bare viktig å vite om denne podkasten. Når du vet om den, da er det lettere å høre på den også. Så velkommen til å høre på podkast. Jeg håper dere søker etter podkasten og hører på den når dere har tid. Så tusen takk for at dere hører på, dere som allerede hører. Ok, da snakkes vi. Ha det godt!